måte så føler jeg at Kak Mother Fucker er et kjempestort kunstprosjekt. Og har jo reist rundt i hele verden med det. Må jo si at etter at jeg begynte å male, så har jeg følt at det har blitt enda, jeg har blitt bedre både på maling og på låtskriving. Det er akkurat som de hjelper hverandre. Vi må begynne med det viktigste, så tar vi litt mer etter hvert. Dette bildet kommer til å gi mye glede. Så når vi går herfra nå, så går vi... Da er det bang. Har du fått noe, så må du takke for det. Det er regel. Om det er veldig bra, det får tiden vise. Men nå har jeg lest i Knausgård. Det er veldig inspirert til å skrive, egentlig. Så da, men i motsetning til Knausgård, så føler jeg at jeg har svaret på mye. Folk kaller meg for nature. Wild nature og nature. Nå er vi midt i nature her. Folk gjør alt de kan for å få en hytte her, for bare for å være her i det ekte. Og jo mer vi er her, jo mindre ekte blir det på en måte. Så hele tiden er kampen for å komme et nytt sted der det er mer ekte. Det er noe sant.